fått ei lanker, vær så god. Jeg skulle gjerne hatt et rom. Jeg trenger det sånn mellom halv elve og kvart på tolv. Hvor mye i timen da? 37,50. Hvis du ødelegger noe eller spruter på vegga eller noe sånt, så blir det dobbelt. Sluta, vil du komme ned til Anker? Setter eger og tar en spansker. Kjenner at det brenner her i tampen. Før du kommer ned til meg og rider Anker. Sluta, vil du komme ned til Anker? Setter eger og tar en spansker. For vi har drikt i mer enn et parti. Vi vil høre mer ned på Nashville. Sluta, vil du komme ned til Anker? Setter eger og tar en spansker. Kjenner at det brenner her i tampen. Før du kommer ned til meg, jeg rider Anker. Sluta, vil du komme ned til Anker? Setter eger og tar en spansker. For vi har drikt i mer enn et parti. Vi vil ha deg med ned på Nashville. Sluta, vil du komme ned til Anker? Setter eger og tar en spansker. Kjenner at det brenner her i tampen. Før du kommer ned til meg, jeg rider Anker. Sluta, vil du komme ned til Anker? Setter eger og tar en spansker. For vi har drikt i mer enn et parti. Vi vil ha deg med ned på Nashville. Jeg tror hva du vil, men jeg ikke rik, så bitch. Fokken dritt, jeg pengeknukk, ring 829. Her løse hvis du trenger kuk.